Jeg synes det helt sinnssykt å få se alle de utrolige talentene som der ute. Så får jeg henge med gjengen på jobb. Elsker det. Hva det nå som skjer? Men det så lys her. Ja, men jeg jo mann, så herregud, jeg, har liksom, jeg ser jo det jeg ser. Jeg blir distrahert. Jeg synes det fint å kunne hjelpe andre videre i karrieren. Hvis du elsker Beyoncé, da vil jeg bare si at jeg har vært med å skrive en av de største hitene. Åh! Jeg føler meg som en av gutta. Jeg bare sitter der og koser meg. Hvis jeg begynner å flørte, så kommer dere til å merke det. Ok. Jeg har kanskje en liten fordel. Jeg har suttet meg i den stol, så jeg vet hva det går i. Kanskje du kan lære meg å skrike med magen? Du kan enten gå på Sondres lag og lære å skrike, eller du kan komme på mitt lag og vinne The Voice. Ja! Ja! Du kan bare glede deg. The Voice. Sesongstart på TV 2. Fredag klokken 21:45.